Ja, Kjetil Knudsen, det ender 2-2 etter en sen utligning fra hjemmelaget. Hvordan oppsummerer du kampen mot Zalgiris? Nei, vi blir jo litt prylt i begynnelsen her da. Da tapper vi duell og står og ser på og får en rask... De skårer på første sjansen, og de er jo ekstremt nærmte å score 2-0 også. Så i starten av kampen henger vi i stroppene virkelig. Og så kommer vi oss mer inn i det. Vi må justere strukturen i laget med å flytte bekkene våre inn nestens indreløper, og flytte indreløperne høyere i banen. Og da føler jeg at vi finner litt fasongen. Men første omgangen er under par i totalt sett. Vi taper for mye nærduellspill, og vi er for dårlige å... og komme oss ut av nulltilstandsspill med ball og passninger, for da henger ikke de med, men det var ikke vi gode nok til. Og så klarer vi å starte andre omganger fantastisk med to flotte mål av Ulrik, og da har vi så ekstremt momentum i kampen, for da begynner de å gå tom, og vi får overgang på overgang, vi får rom overalt, og så på et eller annet tidspunkt så har vi funnet ut at vi skal begynne å spille bakover i stedet for, så da mister vi det momentumet, og at vi skal klare å invitere det inn i kampen på overtid, det var utrolig skuffende. Det er veldig stor forskjell på en 2-1-seier og et 2-2-resultat. Ja, hvordan opplever du å få den i fleisen helt på tampen der? Nei, det er bare irriterende, og jeg har ikke alle detaljer i den, men jeg fryktet det litt. Det var litt... Det var ikke nok energi på de siste som kommer inn heller. Det må bety mer å spille kamper og komme inn i kamper. Det blir litt dødt, synes jeg. Så responsen i dag var ikke helt der jeg håpet. Du, Zalgiris, de feirer nå her borte som om de hadde vunnet den kampen her med sånn Island-klapp og alt mulig med supporterne sine. Så det er tydelig at det betydde mye for de i hvert fall å få den scoringen der. Og det ser kanskje litt om litt overtak til Glimt, eller tolker jeg det feil, tror du? Nei, vi sånn isolert seg, så reiser vi herfra med et ok resultat. Vi har hjemmebane og alt dette her, men det er klart når de skårer i slutten, det gir jo de større, betraktelig større muligheter i den neste kampen, så det er forståelig. Og så møter vi et ekstremt robust lag. Det var mer robust enn jeg kanskje trodde. Og vi må ta nærduellskampene 1-1-spillet defensivt spesielt. Og så håper jeg at vi har både ett og to gir til når vi kommer på Aspmyra. Men før den kampen så er det toppkamp på Aspmyra mot Kristiansund i Eliteserien. Regner man at den er fremst i pannebrasken din akkurat nå? Det er han, men det er ikke så veldig mye inne i den pannebrasken min akkurat nå. Så det får vi komme tilbake til. Det er tomt, dessverre. Skal du slippe å stå her noe mer? Takk skal du ha. Det ligger så.